Dette en forenklet illustrasjon over hvordan man monterer en Norpeis ventilert stålpipe. Les monteringsanvisning på både ildsted og pipe før du begynner monteringen. Plasser ildstedet i henhold til monteringsanvisning og lokaliser bjelker og taksperrer før du begynner å ta hull i taket. Trekk ildstedet vekk. Plasser startrøret på ovnen sammen med startmodulen. Bruk ovnskitt om nødvendig. Monter stuss tilpasset ditt ildsted. Ø67, Ø80 eller Ø100 inkludert holder. Bruk slangeklemmer. Tilpass tilluftskanalen i henhold til monteringsanvisning. Monter fleksirøret på ildstedet. Sett ildstedet tilbake på plass. Kontroller alle sikkerhetsavstander. Sett avstandsstykket for tilluft på plass. Sett så på neste modul. For å sikre sikker og stabil drift består pipemodulen av en røykkanal, isolasjon, mobilspiraler og avstandsstykke til ytre mantling. Diffusjonstett og egnet tape medfølger leveransen. Overgangskonen har avstandskrav til dekkplate. Bruk medfølgende skålisolasjon. Lokaliser hvor pipen kommer opp av taket. Monter avstivning i tak om nødvendig. Bruk medfølgende isolasjon. Monter underbeslaget slik at vann renner naturlig av. Monter pipemodulen gjennom taket. Bøy til og monter innfestningen rundt pipemantelen. Husk å kontrollere at pipen i lodd. Bygg opp en ramme av trevirke for overbeslaget. Tilpass takstein inn mot ramme. Se til at vann renner naturlig av tekkingen. Kapp i henhold til grademal i monteringsanvisningen. Kapp rørskålisolasjon og røykkanal for å oppnå ønsket høyde over tak. Tre på takhatten og kontroller at pipen i lodd. Skru fast mantlingen og takhatten. Monter innvendig dekkplate. Tre på tettingen rundt røykkanalen.
Vi håper du har funnet denne illustrasjonen nyttig.